Hallo! Nå er det videoblogg. Hvorfor sier jeg at det er videoblogg? Sier det helt, ja. Okay. Samme det. Meg og denne søttingen her. vi tenkte liksom at vi kunne ha sånn utfordringsrunde. Ja. Så da må dere skrive masse tøffe utfordringer. Veldig god. Så ser vi dere igjen når vi har gjort utfordringene og legger dem ut. Skriv masse kule utfordringer, og dere som skriver utfordringer får en kommentar tilbake. Oh yeah. Supert. Ha det. Ha det.